Hei sånn alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny byggevideo med meg I dag. Den gangen her så vil jeg dele et prosjekt med dere som jeg bygde for en liten stund siden. Det var vel I mai måned tror jeg at jeg bygde det her. Det huset her det direkte bygd etter et bygg I byen der jeg bor som kalles for Tårnvillaen. Og det et bygg som godt kjent her I Gjøvik. Og det bygget det verna. Så jeg tror det derfor at det bygget ikke blir solgt I det hele tatt. Jeg har gjort litt forandringer innvendig. Det på grunn av at det ikke alt som lar seg gjøre I The Sims. Men jeg har prøvd å følge kistene og bildene til originalen, så godt det lar seg gjøre. Og så har jeg da tatt litt utgangspunkt og egne forutsetninger selv ute. Det bygget her ble... Jeg hadde litt sånn begrenset med hva jeg kunne bruke, fordi... Jeg skulle ha en utfordring med ei som jeg kjenner, der hvor vi da skulle gjøre om Tårnvillaen her. Og jeg har jo alt, men det har jo ikke hun, så derfor så måtte jeg da forholde meg til det hun har. Så derfor så da, jeg kunne gjerne ha brukt mye annet I stedet for det jeg brukte her, men det ble som det ble, og... Jeg ble egentlig fornøyd med sluttresultatet. Det et par ting jeg gjerne skulle ha gjort annerledes, men altså sånn det ble jeg egentlig veldig fornøyd med I hvert fall. Her så driver jeg strevet litt med taket, fordi tak noe jeg ikke så veldig flink på I spillet. Her måtte jeg jo litt egne forutsetninger, fordi ute, altså den utedelen min her, den funket ikke sånn som originalen overhovedet. Her sleit jeg så ekstremt fælt. Og jeg måtte gi opp til slutt, rett og slett. Og jeg måtte bare gjøre det litt annerledes. Fordi det ble ikke sånn som jeg ville ha det I det hele tatt. Utedelen her, den ble på den andre siden her, som jeg holder på nå. Den ble egentlig veldig fornøyd med, skal jeg være ærlig. Jeg synes den ble skikkelig sånn... Altså... Det bygget her jo totalt en helt annen stil enn det jeg pleier å bygge, så det var egentlig veldig morsomt å gjøre det, og veldig utfordrende. Og ja, jeg skulle gjerne ha tatt det bygget her en til og gjort det helt annerledes enn jeg gjorde det til slutt, men jeg egentlig veldig glad for at jeg gjorde det likevel, sånn som jeg gjorde det. Og ja... Jeg slet jo litt med, for jeg måtte da bruke litt koder her og der og alt det her. Her så skulle det egentlig være en sånn split level, men det ble ikke sånn som jeg så det for meg I det hele tatt. Så igjen, da måtte jeg ta litt egne forutsetninger. I slutten av den bilden her, så vil du se at jeg begynner å dekorere litt innvendig. Det på grunn av at jeg bygde... Når jeg skulle dekorere den tårnvillaen her, så bygde jeg det da som en upperfixer. Det betyr altså at jeg lager det falleferdig, og så skal jeg da prøve å pusse opp etterpå. Men så har jeg bare fortsatt ikke fått pusset det opp. Men hvis du vil ta på deg den utfordringen der, så må du gjerne gjøre det, fordi både skjelettet til tårnvillaen og upperfixeren ligger ute I galleriet. Så den finner du da ved å søke meg opp på galleriet. Jeg heter da S. Cassie Yte der. Ellers så, jeg tror ikke at jeg brukte norske simre på det. Jeg litt usikker. Jeg skal ikke være for bastant på det. Men I alle fall, du kan også søke på fritekst. Og da skrive da inn tårnvillaen. Du merker sikkert litt her og der at den der lagrebildet, altså den spillmenyen, kommer opp. Det på grunn av at det prosjektet her var helt ekstremt stort. Det tok sykt lang tid, så jeg måtte lagre litt innimellom, sånn at jeg ikke da skulle miste progressen. Der så
så oppdaget du sikkert at jeg tok inn veggen litt litt. Jeg skjønte ikke helt hvordan jeg skulle ha det innvendet der, fordi når jeg så på plantegningene, så skulle det da være et hakk inne. Men jeg har aldri sett tårnvillaen fra baksiden. Så først da var jeg egentlig veldig usikker på hvordan det så ut bak der, og jeg synes det bare så helt dumt ut med den lille innstikkeren der. Så den valgte jeg da å fjerne, sånn at da veggen ble slett, og så dro jeg da heller ut litt av det ene rommet, og satt sånne søyler under, sånn at jeg da kunne få litt liv på den siden, sånn at det ikke da bare blir en firkantet boks. Her så setter jeg på noen sånne wall trims, altså det er for at det ikke skal bli så veldig, altså, jeg synes det er litt vanskelig å forklare hvorfor jeg gjør det, jeg bare gjør det rett og slett. Jeg har kanskje blitt litt yrkesskadet, kanskje litt feil å si, men jeg har nok kanskje blitt litt skadet av å snakke med folk som er flinkere enn meg på tak, fordi jeg bygger jo stort sett egentlig bare moderne og alt det der, så da er det gjerne ikke noe tak, altså da er det gjerne bare sånne korte halvvegger. Så her, jeg driver egentlig litt over alt og hit og dit, fordi jeg var litt usikker på hvordan jeg skulle gjøre det. Så det blir litt mye hopping akkurat i den her. Og jeg ville jo prøve å gjøre det så litt som mulig som originalen. Og ja, her så begynner jeg da bittelitt på utsida. Jeg hadde jo litt begrenset med plass på grunn av tomta, fordi den var litt liten. Og ja, og så her begynner jeg da å sette inn litt sånne upperfixer-ting ute. Setter inn litt sånn døde busker og døde trær. Og jeg kommer også til å sette inn litt mer ute etter hvert. For eksempel da noen sånne gjærer, som er sånne, du vet, sånn, ja, hvordan skal, ja, dere ser det etter hvert. Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg skal forklare det engang. Jeg tok gule vegger. Jeg synes det så litt hvitt ut her en periode. Nå er det lenge siden jeg bygde det her. Så jeg får bare beklage hvis jeg surrer litt her og der. Men mens jeg driver med det der, så kan jeg egentlig bare fortelle litt om planen min på YouTube her. Fordi den har jeg nå endret litt. Jeg har jo holdt på nå med YouTube i cirka 2 måneder. Og jeg har da finnet ut hva som funker for meg, og hva som ikke funker. Sett litt på forskjellige tider, hva dere vil ha, og alt det her. Så jeg må bare finne opp igjen den planen min på telefonen, for jeg husker ikke den i hodet. Men i hvert fall da, dagens løsning er jo at jeg har en Let's Play med Grelda på mandager. Tirsdager så har jeg jo da fri, altså da er det jo ingen videoer som skal ut. På onsdager så har jeg da pleid å da ha speedbuilds, og torsdag er fri igjen. Og fredag så har det da pleid å være en ny Let's Play med Grilla og familien hennes. Lørdag er jo som kjent retro lørdag, og søndager har vært tips og triks. Det har da vært til nå dagens plan, men nå endrer jeg den. Så det som da blir den nye løsningen, det blir da, og så det er ikke sikkert at, det vil jeg bare poengtere med en eneste gang før jeg forteller det her, at det er ikke sikkert at den planen min funker, men jeg vil gjerne prøve den ut først og fremst. Så da blir det da, det blir ikke store endringer, men jeg flytter en av de, og så legger jeg inn en ny videodag. Og det tror jeg egentlig ikke at dere har noe særlig imot, skal jeg være ærlig. Men det betyr da altså at på mandager så blir det da Grella, som det har vært fra før. På tirsdager så blir det da, i stedet for at jeg har fridag da, så blir da speedbuilds. Så som du da ser, den videoen her kommer ut på en tirsdag, så den planen her blir gjeldende allerede nå. På onsdager så har jeg per nå en fridag. Det vil altså da si at hvis jeg vil for eksempel få til en tredje dag da, med Grelda og familien hennes, så har jeg da muligheten til det på onsdager. Eller hvis det er noe jeg vil vlogge om, altså
Da har jeg liksom en sånn alt mulig dag, rett og slett. Eller jeg kan bare droppe og legge ut i det hele tatt. Det egentlig litt opp til meg selv og hva jeg har tid til. Der blekka skjermen min ut mens jeg sitter og skravler i et sett her. Så da på torsdager så blir det da challenge-dag. Den første challengen jeg kommer til å komme med da er Random Genetic Challenge. Og uka etter der, altså i neste uke, så vil jeg da begynne med Rags to Riches. Og da har jeg da bestemt meg at, fordi det er veldig mange forskjellige Rags to Riches utfordringer, så den jeg bestemte meg for var å ta en liten utfordring, og da ta hagearbeid. Fordi jeg føler fort at når du tar Rags to Riches med for eksempel maling, så får du det så veldig fort til. Altså, jeg klarte Rags to Riches på en kveld. Men da satt jeg og spilte en non-stop spins da, i sånn 4-5 timer. Så, ja. Men uansett, det blir da en sånn challenge-dag, og siden jeg da begynte da med, for jeg har allerede spilt inn et par av de her challenge-episodene, det er bare for at jeg skulle ha det klart, sånn at det da ikke ble sånn som på fredag, som var, fordi da våkna jeg da opp fredag morgen og innså at det var fredag, og jeg hadde ikke noen episoder til dere. Så det var derfor det da ble en review i stedet for Let's Play. Så nå jobber jeg egentlig veldig mye i sommer, så jeg måtte egentlig bare få ferdig innspilt, altså sånn forhåndsinnspillet, masse episoder, sånn at det bare da hadde klart, eller har det klart, for jeg har ikke lagt ut mye av det her enda. Men nå snakker jeg meg bort. Fredag blir jo da fortsatt Grelda og familien hennes. Lørdager så fortsetter vi da med The Sims 2 og Retro lørdag. Det kan være at jeg kanskje spiller noen andre retrospill etter hvert. Det får vi nesten se av. Men per nå så er det The Sims 2 som er på retro lørdag. Men der kommer jeg har jo allerede gjort det, så har jeg da, fordi det er kanskje noen som har lyst til å se The Sims 3, og så er det andre som har lyst til å se The Sims 2, og så hvis jeg da for eksempel kommer med noen andre retrospill etter hvert, så kan det være at de kanskje vil se det, og da er det greit å ha dem adskilt fra hverandre, sånn at du da, du går inn da på spilleliste, så finner du kun det jeg da har spilt da. Så det tror jeg egentlig kan bli ganske greit, så det, jeg gleder meg egentlig litt til, jeg gleder meg egentlig alltid til lørdager, altså når jeg da skal spille det inn da, selvfølgelig. Og på søndager så blir det da tips og triks, så dere må gjerne bare komme med ønsker på hva dere vil ha der. Jeg tar egentlig stort sett bare det dere spør om. Altså, for eksempel, hva slags spørsmål får jeg hyppigst på min inbox, for eksempel? Enten da i kommentarfeltene, eller på Messenger. Så det er egentlig veldig opp til dere, hva dere vil ha på tips og triks søndager. Eller så kan det være at jeg da bare, hvis jeg for eksempel kommer på at, oi, det har jeg lyst til å tipse seerne mine om, så kan det være at jeg bare gjør det. Men stort sett så er det dere som styrer den tips og triks-serien. Fordi det er ikke noen vits at jeg sitter og kaster vekk tid på noe dere ikke har bruk for. Så ja, det var da min lille lektyre. Da måtte jeg bare få en sånn space moment. Jeg bare måtte tenke litt, var det noe mer viktig jeg måtte si i forhold til den nye sendeplanen? Jeg kommer til å legge ut den på Facebook-siden min. Og jeg kommer, ja, kanskje jeg purrer litt på det på Snapchat og alt det her. Så dere må gjerne følge meg på de to kanalene. Jeg kan legge til link og brukernavn under. Det tror jeg kanskje at jeg har gjort allerede. Den tenker meg om. Fordi jeg har en sånn der auto, så jeg tenker egentlig aldri over hva som står der. Jeg bare ser at det står tekst der. Og bare, ok, bare legg ut. Så jeg har egentlig blitt litt dårlig også til å redigere teksten som er under. For jeg har hatt så lite kreativitet i det siste. Jeg vet ikke helt hva som skjer akkurat nå, men
Ja, sånn går noen dagene. Nå har egentlig ikke jeg sett helt hva som har skjedd på skjermen her, fordi jeg sitter og gleier med, altså veiver med hendene i taket, og sitter og ser ut, og ja, rett og slett, jeg bare, jeg ikke med på hva som skjer i denne videoen her nå. Jeg ser jo at jeg driver med sprekker i vegger, og dekorerer, og får det så creepy som mulig her. Og jeg håper jo at dere vet litt bedre enn meg hva som har skjedd her. Her begynner jeg i hvert fall på badet. Den er egentlig veldig lik sånn, rominndelingsmessig som originalen. Jeg synes kanskje at det var litt teit at jeg tok det sånn som jeg gjorde. Men det var egentlig sånn det måtte bli. Fordi det der lille hvilerommet der med sofaen og sånn, det var så stort. Og så det andre var så lite, så det ble bare mest praktisk sånn som det er det. Så her er vi egentlig bare mer og mer på vei oppover mot tårnet. Så det jeg da tenkte her var at det bare skulle være sånn der oppbevaringsrom, rett og slett. Og bare få inn masse kasser og spindelvev og masse ræl. Og så oppe i selve tårnet, så tok jeg da inn... Var det sofa jeg tok der da? Ja, det var sånn jeg gjorde det. Jeg mente, ja, der kom den, vet du. For jeg mente jeg hadde tatt et sånn sjakkbord oppe der. Så selv om jeg ikke alltid helt husker alt hva jeg har gjort, så husker jeg jo i hvert fall det viktigste, i det minste. Så da er jeg jo ferdig inne. Jeg mener at jeg la jo noen kvister, men det kan være noe at jeg... Det er mulig jeg kanskje allerede har gjort det, bare at jeg ikke husker det. Så... Som sagt, jeg har ikke følt med når jeg sitter og snakker om sendeplanen min og alt det der. Så der kastet jeg virkelig bort mange minutter for meg selv. I den pakka her, så... Nei, i den pakka her, i det bygget her, hvis vi prøver deg på den øppefikseren, så må du ha vampyrpakka, og du må ha på jobben. Det er de to viktigste pakkene. Og så er det en fordel at du har for eksempel liv i byen og de andre pakkene der. Men som sagt, vampyrpakka og på jobben er definitivt de to viktigste pakkene som du må ha for å få inn alt det her. For ellers så er det veldig mye som vil bli borte og vil bli erstattet med andre ting. Ja, da er jo egentlig snart den bilden her ferdig. Jeg kommer til å legge inn noen bilder på slutten. Her bare legger jeg inn litt kvister her og der, som jeg vet at noen har irritert seg over. Så beklager for det, dere får bare fjerne de. Jeg la ikke inn så veldig mange, fordi jeg ble litt irritert på det. Men nå må jeg si takk for meg, og takk for at du så på denne her. Ha det bra, og takk for meg.